Hei og velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. Fordi jeg vil at denne kanalen skal være mer enn bare underholdning, så har jeg lyst til å lære dere litt mer om bevegelser og triks og sånt jeg kan. I dag så er det mine 3 topptips for en bedre håndstående. Jeg kommer til å dele opp denne videoen i 3 bolker. Den første er posisjon, den andre er mobilitet, og da er det spesielt rundt skuldrene. Og så er den siste på hvordan man faktisk trener på en håndstående, hvordan blir man bedre. Med meg på denne videoen så har jeg kameramannen min, Fredrik Aas. Han skal være med, skal kunne vise det jeg mener litt enklere, så da viser jeg på han. Den første bolken vi skal innom er posisjon. Så det første er den faktiske posisjonen vi har i håndstående. Der vil man gjerne ha en så rett linje som mulig, og kroppen skal være stram. Så derfor strammer man kroppen. Jeg skal ikke kunne dele bena her. Det skal være helt stramt. Stramme rumpa. Magen skal presses opp. Jeg skal kunne ta hånda mi under, sånn at ryggen blir så rett som mulig. Skyve skuldrene ut, og ørene skal være mellom armene. Det er en veldig bra posisjon. Herfra er man veldig sterk i kjernen, så kan man løfte opp. Sånn. Veldig tungt, men Fredrik er sterk nok til det. Det neste er hvordan man plasserer hendene. Veldig mange lurer på hvor om man skal holde et bredt grep eller smalt grep og alt sånt, og det er veldig personlig fra folk til folk. Jeg holder den litt bredere enn skulderbredden min, men det er det som faller meg naturlig. En annen ting å tenke på er også hvordan fingrene er når man står på hendene. Veldig mange nybegynnere som har litt for samlet fingre, da er det vanskelig å balansere. Jo større sånn base du har, jo lettere er det å balansere. Neste bolk er mobilitet. I en håndstående så er det jo en stor fordel å være myk i skuldrene. Jeg merker det på veldig mange crossfit-folk som er veldig sterke og stive, at de sliter med håndstående nettopp fordi de er for stive i skuldrene. Og da blir det veldig tungt. Den første øvelsen vi skal gjøre for å tøye skuldrene er å putte hendene på en kloss som det her. På knærne, dytte hodet ned, uten at man svaier for mye i ryggen. Så holde ryggen krum, dytte hodet ned. Her også er det veldig mange som, når de tøyer den her, så skjer det veldig naturlig at de vrir skuldrene når de tøyer litt sånn for hardt ned. Et bra tips da, for å unngå dette, er å bruke en stokk eller en pinne. Man tar undergrep på den sånn, 90 grader i albuen, hodet mellom, og presse ned, sånn som det her. Her slipper du nemlig den juksinga med at skulderbladene vrir seg innover. Den siste bolken er hvordan man faktisk skal trene på en håndstående for å kunne lære det så fort som mulig, for det er veldig mange måter selvfølgelig, men så er det jo noen som er mer effektive enn andre. En som jeg anbefaler å ikke gjøre, og som jeg ser utrolig mange gjør, er det å bare sparke opp sånn, prøve å stå så lenge som mulig. Problemet her er at er du ikke så god i håndstående, så er det vanskelig å treffe akkurat, eller skyve nok i bena for at du kommer i riktig posisjon. Derfor vil jeg anbefale at man bruker en vegg. En vegg er et veldig bra hjelpemiddel, og som vil hjelpe deg å jobbe med de riktige musklene. Så man kan bruke en vegg som dette her, eller en ribbevegg funker også veldig godt. Det er ofte greit å ha noe mykt under, som tilfelle man faller over. Den beste måten å lære seg håndstående på er rett og slett å krabbe opp bakover. Så sånn, kommer du opp, så tar du noen rolige skritt litt nærmere veggen som mulig. Og så kan man bare stå her. Og hvis man faller over, så bare tar du en liten vending, sånn som jeg gjorde der. Problemet når man sparker opp andre vei, er at man får en liten svai i ryggen som man ikke er så gira på å ha. Hvis man først sparker opp, som med ryggen inntil, så er det også greit, men da anbefaler jeg også at man deler bena sånn, i en sånn type spagat, og da ha ekstra fokus på å ikke svaie korsryggen, men faktisk stramme magen og få hofta inn. Så blir det sånn, og holde en fot inntil, og her også så kan man derfor prøve å balansere litt sånn
her. Den kan også føles mye tryggere ut enn den første. En også veldig god måte å bli bedre på håndstå på med hjelp. Når man får hjelp, så skal mottakeren stå på siden. Så hvis Fredrik nå sparker opp, så står jeg på siden, fanger benet, og så stopper du der. Fredrik skal fokusere på å være helt rett, mens jeg balanserer av. I starten så 10 sekunder ganger 3 mer enn nok. Og da skal jo, som sagt, Fredrik bare tenke på å være stram, og så det jeg som tar imot, som balanserer han. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere likte den slags video hvor jeg faktisk hjelper dere å lære ting dere ønsker å lære, kommenter det gjerne under, og kommenter gjerne hva. Dette selvfølgelig noe vi kan fortsette med. Husk, lik og subscribe, og så ses vi i neste.